Jeg minns när det var I alltid det var I 2006 eller 2006. Alltså jag bodde ute I Skåpon och jag var I havn och rörande. Och så får jag in I en handel här som en tryggvande med arbetar. Jag får ofta in här och lukka prata vid han. Och så var en kona här. Och de pratade också om pavan och katolska kyrkan och sånt. Och jag akkurat lyser flera sådana lilla böcker om Alberto Rivero som var en katolsk prästor. Mamman sa gav han till katolska kyrkan att han var 12-13 år. Och han ända vi blev jesuita-prästor. Och tar svärjan oj här du varsta. Och tar ju lukka som hemliga agenter tja katolska kyrkan jesuita-prästarna. Och tar vara sänder ut I mittlen protestantarna att och tar uppgave att skapa en legging bära till tar huvuduppgave. Och jag läser ju här och finns det väl och vilja präkva. Fast nu jag så ner Alberto Rivero han blev så frälstur och han rymde ut ur katolska kyrkan. Flyttade ut till Amerika. Och brukte det sista åren av sin liv att avslöja henne, alltså katolska skötcherna. Du kanst hitja efter Atlantoi. Det ligger under reformationen alltid I heimasvine. Och så under tog som heter katolska eller katolicismen. Han heter Alberto Rivera. Men det stod att länka till att jag har sagt klart att all pava rättjan och pava säte antikrist. Fullkomlig antikrist. Ja. Och självt navnet Vicarius Filii Dei märker vikarer sonar Guds. Och tar lära till och säga till att paven en annan Kristus och gör det. Men Vicarius Filii Dei till latinska höjte av pavan och till märker vikarer sonar Guds. Och hvis du plussar talviri av tog så får du 636. Ja, och det här steg och jag var inte till att flotta men först stod det ordentligt kännligt av kronen tja pavan Vicarius Filii Dei och det märker vikarer sonar Guds och talviri av tog 636. Och jag fortalte så talviri som folk någon. Jag skrev ett antal nyer alltid och talde det upp och så prägvade det för dem. Hette gav 636. Paven antikrist. All pava rättjan antikrist. Hatt antikrists ante. Hatt det som stendur I sådana Thessaloniker brev. Han sätter sig I tempel Guds och lyser sig självan att han god. Han säger sig självan vara god vi gör norrlund. Ja, man ser han sig vara Kristus, så ser han sig vara god. Till Jesus Kristus god. Andra personer tror jag inte. Och till paven så inte alls mycket. Nej, till han paven spelar mycket, nej. När man lukkar mycket det som hände att han att det var först och för detta mer till att göra såret. Detta mer till det. Och det var pura chockera I helt det att Guds spotta I. Och kusten den konan. Jag var rävliga fräckor sådana. Det sa ju ån, ja. Det säger att paven antikrist. Men det som hände I 1830 färdig stilt till mig köjna av gamla ratt. Och vad hände? Jag blev allopen av en demon. Jag måtte bärgas vid en demon. Och det vis 1830. Allopen, alltså simpelt en ordentlig kraftig I allopen. Jag ångade uppleva så ordas. Jag måtte konstant bärgas. Och det var en ordentlig kamper alltså. Helt allvarligt. Ja. Ja.
Nå, jeg halde faktisk til at ja, hva skal man si? Nei, jeg tror ikke si det. Det tror ikke si det. Det tror ikke si nei. Men ja, jeg kom i kamp via en demon, og måtte bergast via en 2 dager. Men jeg stod så digitalen i møte. Bakka ikke en tomma, som vi sier. Ikke en tomma. Og han måtte vujja fra meg, stakkalinn. Han måtte vujja fra meg, stakkalinn. Og så igjen fikk jeg bare vind i sekten, altså. Ja. Så igjen tårte jeg gjøre til. Og jeg har lagt nekle ut av heimasyna. Ja. Nå, i katolska kyrkjan og alt det der, hatt er alt en større demoner. Hatt er synagoga satans. Og alt pava rettjan er antikrist. Hatt er djaure som sitter av tjejfjallun. Og pavan er han som sitter av en kvitun heste i oppenberingen 6. Det som han ser til at det er fra 311 og fram etter. Og hver fylkjer honom? Deie og helvete kom at han nå honom. Han er ikke Kristus, han er antikristus. Kvitur og han er kvitun heste. Pavan er alltid i kvitun. Alltid i kvitun fra topp til ta. Han er ikke rettvis å spille Jesus Kristus. Nei, tar det kosta skittner. Kosta skittner. Tar tilbya Mario. Hevja seg opp og sier så vera. Og tar det ikke i Jesus Kristi kyrkjo. Han er høtte i antikrists kyrkjo. Han er egen til at djevelen av hjørne. Det hva det er. Det sier jeg bare point ut. Ja. Ja, ta fikk jeg sanne her point. Og en sterkur demoner lei på meg at han hadde jeg for første fyr avduka. Og sagt sannløygan om katolske skotjena. Til at hårrønnsna gjerra. Alle førjar og atlar morlemene katolskar enn. Lutherska kyrkjan er eggfylja katolsk. Eggfylja katolsk. Hvordan er det suttja til? Ja. Hun er stadig bunden i ceremonion og ritualen. Ja. Sakramentum og ditten og datten. Hatt er ikke frelsene her. Hatt er ikke frelsene. Nei, ungen etter frelsene også. Slett ikke ditt. Ungen etter Jesus også. Nei. Hatt er til teg. Den høylige kvaldmåltøyen er til teg som øya Jesus som sin frelsere og minnes det som han gjør det for seg av Golgata krosset. Det er det som det er. Ja. Det er det som det er. Og nå så har vi lyser reformatørene John Wycliffe som levde i 1300-tallet som var den første jeg tog i alle bibelene til åndkjelst. Jeg lyser han. Han sier Paven var antikrist. Luther, William Tyndale og alle reformatørene, alle samler var øyne om det. Pava sette var sett i antikrists av gjør. Ja, det sier Luther, William Tyndale, John Wycliffe og alle reformatørene oppe etter. Ja, øysene baptistene. Men det tår åndsjene sier det, åpenbart. Vi da finner ikke en falskan kærløyga. En falskan kærløyga. Nå er jeg bare åkta sier vi øynkvar en katolikk. Slettar utrøsten lorten om. Hva skal du ha samfunnet vi djevlar til? Hva skal du ha samfunnet vi djevlar til? Høtti ut under kyrkju er antikrist. Hva skal du være undergiven honom til? Hva skal du være undergiven honom til? Nå, jeg halde også til at grunden til at jeg fikk han da kampen her, det var til at jeg har vært så kyrkjelig som jeg var ikke kvært, inntil da. Kyrkjelig som jeg var ikke kvært.
I hei her og I fløyre og arver vittløyder til at tryggva på sakramenten og alt det der. Nei, det gjør slett ikke langkur. Slett I overhøver all døyles ikke. Nu trykker vi på evangeliet, frelsande kraften av evangeliet. Du måste bli endurfødder, frelstur, takast på døftur, og ta djever herrens bor nekra møyning. Det gjør unga møyning av det. Ja. Og det bare 8 høyt, og Jesus Kristus lika med til Jesus Kristus sjálfur. Og paven ikke en gang oi Jesus Kristus lika med. Ikke i eie, altså. Nei. Men det kunne finnes frelst folk inni I katolske kyrkje. Det kunne altså. Men Herren var ofta sier at det kom ut ur henne folk mot at de skulle få lot I plauen henne. Det det som Herren sier. Les åpenberingen av 8. Ja. Nå så hatt det vært en rævlig kampur. Stod på en 2 dager. Men jeg bakka ikke. Bakka ikke nøy. Jeg kom akkurat som oppmøte en mure I andanen. Og det var ordentlig kaldt, altså. Det var ordentlig vemmelig, altså. Det var som å være I en kaldere tunnel til det kom møte meg. Det var akkurat som det var noe fysisk som kom møte meg. Utrolig strev jeg bergast vi. Helt øtelig strev jeg bergast vi. Og jeg måtte bli en egg. Og satsa mig I Guds ord. Og standa du I møte hver jeg det kom. Og så var han fram her. Og han ikke vust jatter. Ikke vust jatter. Så jeg sier det akkurat som Atlanta katolska kyrkjan hatt øyn allmektig djevel. Hatt synagoga satans. Det sier det bønt med leiene. Og hefur du nekka respekt for det sjálfum, så hefur du ikke vi at det gjerra. Lukka mykje som du har haft vi mormonarar og Jehova vittne. Hatt lukka lengt ute. Fullkomligen. Ja. Det vill bara säga att det bara bort fram. Nej, alltså jag har faktiskt sett här. Jag har sett här av folk. En tar frälst folk som jag har haft negvia gjort. Visst det blev vi att vara extremt kyrkjelig undergiven, alltså undergiven och I andan I fyra aufrelston, kavhøytnon, preston, det vi ser. Og så hva hender vi tar imon? Men tenk om under demonisk averskan. Altså, øynda de fri og I andanon, øynda de hava de fri og kunne prysa og sånn, kan prysa Jesus. Øynda hoksa de klart. Nasta dag I en knapplian så det en annar, altså. Og alt gale. Det ivast I ötlun. Og tåsa vi en ærar tunko. Til tog at de djeva seg under nekka som ikke av gode. Og det ikke av gode, ja, så det av Satan. Til hva det Og du jeg sutt akkurat hva det Ja, men altså, djeva tog til under en mann, og I respekt, altså, du djeva til hjertet til en anda under en mann, som ikke av gode. Eller bare under en mann I behøver, så kan være undergiven nøkron, altså, såles nær at han simpelthen øyer det. Nei. Og I Kristus det sånn at videre undergiven hver en øren, altså, og I kærløyga, og I eimjukløyga, men ungen ræver I hver en øren, ungen har øyeraskap. Altså, vi ikke noen diktatorrujje. Jesus Kristus konkur. Det han, ja. Men du kanst være hon avlojen. Og det kommer du bare selv så vi fyrir. Ja. Men ja. Det som vil si at det at jeg kjenner folk som halda helt realen jeg var prest. Og man har selv vært av godtene som presten og funnet det at han høver all døylig sikkert tryggvande. Han tror ikke gang av bøytene. Og han sier der fortrevlig han lukka som ja, det burde han kanskje ikke ha sagt, men det sier han ta at han les Platon, Sokrates
Han helt mer av Platon enn av Paulus. Og han tror ikke på et verligt helvete. Og himmelen var bare til at vi skulle ha godt liv av hjørnet og sånn akka. Sier presteren. Og til en slukum prest, hesten her frelste brauren, øktast og undergiven, og skrujer fire, vi hans herra føtter. Han kommer under demonisk averskan. Og det satt så vel. Ja. Jeg vet ikke hvordan det akkurat her, og i fargen vi kyrkjen tjokken her, men jeg vet at lutherska kyrkjan nere i Tyskland og Danmark og sånn akka. Hon hever gjort onkel avtale nu at vi katolske kyrkjena om at strika reformasjonen, altså at sattast, lette alt vaksa saman og sige til at nu okkara moner forboi. Nei, moner vi katolske kyrkjena vel omgande forboi. Aldren. Ikke lunch som tar litt mussa standmynder av Mario og ratta hendene opp mot henne og bia til henne og prysa henne. Ikke lunch som tar kalla pavan for vicarius filii dei. Ta kalla han for en annan krist. Ta kalla det faktisk alla prestarna for en annan krist. Nei, så vil jeg ikke av det gjøre. Ikke lunch som tar boa og læra sakramentalistiska frelso og ikke iverhøver boa evangeliet. Ja, men evangeliet gjør onka mening. Hvis du tror at du kan äta Kristus nøyde, så gjør evangeliet onka mening. Og hvis du sier til at vi er ødt frelst i badnadåpen, ja, så hva hever du så boa til? Hva skal du så boa? Alt gjør onka mening så. Ikke gjør nekra mening altså. Ja. Nå, så jeg sier faktisk bare akkurat som at avfrelster prester tar under demonskar i averskan, tar under demonskar valgte. Og vi som frelst, vi må ikke ha visst lukta gjerne altså. Hvis du frelstor og varst til at du prestor ikke personliga frelstor tryggvande, hva søren først så inn i en kyrkje til? Jeg stod ikke min fot i nekka kyrkje. Det er kanskje 2 eller 3 prestar i fargen som jeg funnet på affæri og kyrkje tja. Jeg stod ikke min tvøra fot inn i en kyrkje. Ikke om ganga fyllt jeg noen deg til gjerrar. Det er gravar. Nei. Jeg lærte en gang kavhøytnan platonikara sier 8 år oppi mot ansikt. Ikke 8. Nei. Det sier jeg også vidt han presten. Jeg får atter av vitjan. Benka jeg på tjånen. Nekra viker 17. Og sier vi til at vi han ber han vente om. Han var ved i helvete. Sier bare point akkurat som vi han. Og ta ble han ytler, det kan du lukka trygg han ble ytler. Hva det bilte meg inn? Nå, jeg tar mun skilte at avhver han. Øysten mun skilte i fyrir at hans har saknarbøtten. Jeg ber han så pentak og vente om. Han var så bøyna kaus av i helvete, vi som kjøla og atlun. Han stod også her i kjøla, presta kjøla. Katolsk og munka kjøla nastan. Ja, det er lengt ute. Det er lengt ute, ja. Vicarius filii dei, ja. Til det som stender av kronene som paven færer av sitt hødd. Og til du plussar latunska viri av hessen bakstaven her, så fast du 636. Det går du fast. Ja.
Og vidare kvært katolska kyrkjan røykaste instansur av hjørne og hever vært til i alder. Røykaste instansur av hjørne. Ja. Og ta i heimeren kommer a krasja, så litt tar inne vi til mesta godlunum som nekar instansur ligger inne vi. Og tar kunne godt tar det øynaste som har makt til å få at det her til økonomiske oppakøyrater av hjørne og til nemlig det som kommer å hente ta i den sørste antikrist kommer å røysa seg ta kommer han også å være en religiøs figurer han kommer å være at han sørste paven øysene og tog at katolska kyrkjan kommer hon över och rävla länga tog i tosa fyra New World Order ja paven tosa för tog amerikanska presidenten har tosa för tog det är det som de drömmer om og til det som kommer henta dit at den sørste paven han kommer å være sjálvur antikrist altså hinner 111 tar av bara hita stålen tar av bara vent stålen til den aller sørste men hatt det sett i antikrist ja og ta i jødane for å bygge templet til seg attur ta kommer han att drömma om att sitta i Guds steg. Ja, alltså i Guds boje Jerusalem. Ta kommer han väl även tjukor. Tog kommer han affär upp mot jötnen. Och han prövar att tråka ta det av. Och tog ska han sätta upp anstikt öjingarinnar i Guds tempel. Ja. Tog hever hon vid antikrista gärra. Han kommer att sätta okkur upp här som allt skulle tilbya og lutast fyrir. Det det som Og det må du ikke gjøre. Ikke inn i eia. Fyrst skulle vi lette hadde kjoppast av. God da sikkert til dess.